Andreas, ja. God dag. Hallo. Du har jo vært med i Iris Ungdomsteater for 10 år siden. Ja. Hva var det du var med på? Da var jeg med i Jungelboken og spilte Mowgli og Apekatt. Du, hva husker du fra den tiden der da? Jeg husker det var veldig spennende og veldig moro. Og så ble jeg kjent med mange folk som jeg ikke var blitt kjent med på skolen. Men du ble ikke med bare ett år, du var flere år, du. Ja, så neste år spilte vi Grease. Ja. Og så spilte vi Peter Pan. Peter Pan, ja. Og Narnia. Narnia, ja. Løven, Heksa, Klesskapet. Og Dracula. Det var den siste jeg var med på. Dracula, ja. Hva spilte du der? Der spilte jeg Doktoren. Doktoren i Dracula. Og da vet jeg det var en til som var med. Ylva? Ja? Hva du var med i Dracula var det første. Hva det første gang du var med? Ja, det var første år jeg var med. Ja, og jeg husker det var ganske blodig, det som vi så deg på scenen. Ja, da spilte jeg og to andre jenter, vi spilte Draculas 3 bruder. Ja, det husker jeg var ganske tøft. Ja, mye latebo og i det hele tatt, ja. Men, altså, på den forestillingen. Ja. Du hadde aldri truffet Andreas før, har du? Nei, det stemmer. Nei. Ja, så det var da jeg traff Andreas, rett og slett. Ja, er du enig i det? Du har aldri heller truffet Ylva. Ja, det er det jeg husker. Men hva er det dere gjør nå? Hva er det dere gjør nå? Ja, utenom teater. Nei, jeg går på skole i Russland. Ja. Jeg jobber på Stavlin. Ja, og du, Andreas? Jeg studerer i Trondheim. Ja, men du har ikke satset på teater. Nei. Nei, altså alle kan ikke satse på teater. Nei, det tenker jeg. Til våren så skal vi ha 10. gang forestilling med ungdomsteateret. Her, Spray. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er jo en musikal jeg ikke har hørt så veldig mye om før, så det blir veldig, veldig spennende å si. Jeg husker da vi var i teatret, og vi skulle prøve å finne ut av hva vi skulle ha neste år, så var det veldig mange som hadde lyst til at vi skulle ha Hairspray hvert eneste år. Det husker du, ja. Stemmer det, du har rett til. Endelig blir det det. Ja, så er det gjerne. Gjerne skal vi se. Og tenk, de er i full gang. Ja. Om noen måneder så er det bare klart. Ja. Takk for å lykke til.